Da vil vi ønske velkommen til panelsamtale. Og fra venstre så finner vi Ellen-Katrine Lund fra Norges historie. Og så har vi elev Ingeborg Roen Bjordal fra Valler videregående. Og elev Tord Stene Bakke som fra samme videregående. Og lærer Anders Hasund Ødegård. Andreas, unnskyld. Uff, da husker vi det. Og så har vi Jonas Bakken, som er førsteamanuensis i norsk didaktikk. Og ved Institutt for lærerutdanning og skoleforskning her ved Universitetet i Oslo, så har vi Kristoffer Egerberg fra faktisk.no, og helt til høyre har vi Karsten Korbøl, som er universitetslektor i historiedidaktikk, også ved ILS, Institutt for lærerforskning og skole. Lærerutdanning og skoleforskning. Unnskyld. Da vil vi starte med å stille spørsmål til elevene. Og da lurer jeg på hvordan det har vært å prøve... Dere har prøvd ut et opplegg som norgeshistorie.no har laget. Og da lurer vi veldig på hvordan det har vært. Hva gjorde dere, og hvordan fungerte det? Da vet jeg ikke hvem av dere som vil begynne, men vi vil gjerne høre hva begge... Nei, vi jobbet da med det moderne og tradisjonelle hjemmet over en viss periode, der vi jobbet i grupper og leste forskjellige kilder og så på dette, og da prøvde å undersøke da, en problemstilling. Og det var en blanding mellom litt reklamebilder og litt film av Christiania på den tiden, og artikler. Så egentlig synes jeg det var en god blanding å gå av et større overblikk da, over det moderne og tradisjonelle hjemmet på 1900-tallet, på starten. Så jeg synes det var en fin endring i forhold til det litt tørre i boken, for så å si. For det kan bli ganske mye med, i den boken som ja, blir det samme hele veien. Da. Ja, og så er min gruppe jobbet mer med nasjonalisme i mellomkrigstiden, og jeg hadde litt mye om det. Da. Og så vi hadde også mye av de samme type kildene med noe reklame, hvor de snakket om Norge først og den type ting, og så et par ting som handlet om opprunding av minoritetsgrupper i Norge i mellomkrigstiden, da, og registrering av disse gruppene. Og jeg hadde mye av de samme opplevelsene, at det var veldig fin sånn avbrekk fra vanlig undervisning, da, på en måte at vi fikk jobbet litt selv i grupper med å undersøke selv mer enn å lese det som andre hadde funnet ut av. Og så var det veldig bred problemstilling, og det var både et problem og en bra ting, fordi det var det gjorde at vi kunne selv undersøke og ha den vinklingen vi ville, men samtidig så var det ofte vanskelig å koble noen av kildene mot disse mot den problemstillingen da. Ja, så man får jo kjenne på hvor vanskelig det kan være å plassere og sortere kilder, kanskje. Men dere opplevde det som forfriskende, eller... Ja, ja og ja. Så var det noen av kildene som var litt motstridende, ja. Så man måtte faktisk se hvem som var senderen, og hvilke formål de hadde, og fikk ofte litt to sider av samme sak. Og det er jo litt... interessant da, eller da må du i hvert fall tenke litt over det du leser da, og når du da svarer igjen. Ja. Ja, det var jo en god blanding av offisielle kilder og reklameplakater og ulike leseinnlegg fra aviser, som gjorde at du måtte liksom tolke kildene mer eller mindre seriøst da, på hvordan folket følte det og hvordan kanskje myndighetene styrte det på den tiden. Så dermed fikk dere flere perspektiver på det, eller større variasjon da, kanskje i fremstillingen. Ja. Men dette var i historiefaget. Jobbet dere også med det i norskfaget, eller var det isolert i historiefaget? Bare i historie. Ja. Ja. Nettopp. Ser dere mulighet for hvordan dere kunne brakt det inn i norskfaget, eller er det... Det er mange måter å blande det på, men da handler det mer om sånn, hvordan man bygger opp en fagtekst eller en presentasjon på best mulig måte. Da. Så det handler mer om, ikke selve om fagstoffet, måte, men om å blande selve den skrivingen. Fagskrivingen ja, ikke sant? Det er den. Kanskje litt av språkhistorien, da, med noen av skillene.
Ja, det ble synlig når du sammenlignet. Og noen av skildene, i hvert fall de eldre, er jo skrevet på en helt annen måte. Så noen ganger kan det være litt vanskelig å, å tolke, eller forstå akkurat hva de sier. Da. Så det er lett å misforstå også, for det er pakket inn litt annerledes. Ja. Det trykker seg litt på en annen måte. Da. Kjempefint, takk. Og Andreas, du er jo lærer på samme videregående. Hva er dine erfaringer? Hvordan opplevde du at det fungerte fra lærerperspektivet? Jeg er i hvert fall glad for å høre de reaksjonene her. Da. Nei, jeg synes det fungerte veldig fint. Vi ble jo, det var en mastergradsstudent, jeg vet ikke om hun er her nå, som tok kontakt, da, som var på en måte med og skrev sin oppgave. Med på en måte elevenes reaksjoner. Og det var et sånt tredelt opplegg da, mellomkrigstid som tema, og så hørte vi opp to av temaene her, da, ikke sant? Nasjonalisme og altså det klassiske, det moderne og det tradisjonelle, og tre samfunnsklasser, som også var det på en måte den tredje gruppen. Da. Og jeg synes det var egentlig det var et veldig stort prosjekt. Da. Jeg satt jo av et par uker, og det trengte man i hvert fall til det. Nå gjorde jeg det sånn som den fremgangsmåten var. Da. Det er jo alt selvfølgelig muligheter å tenke at man kan gjøre det mindre, men også større. Jeg synes det var en veldig fin gang i det. Og så er jo utfordringen kanskje det at man klarer å samle det da, til slutt. Fordi det var en sånn overordnet problemstilling. Sant, hvor man på en måte kan se mange linjer i mellomkrigstida. Det er på en måte det som er at hensikten er at de kan se parallellene med disse ulike sidene. Og det er en utfordring, men og en del som ble brukt litt for mye lite tid på denne gangen, som jeg tenker er egentlig kanskje veldig viktig når man lar elevene jobbe på egen hånd og fordype seg og den måten å jobbe på, som er veldig fin, men da er det også viktig kanskje å samle det i fellesskap. Da. Så, ja. Mm. Er det noe dere kommer til å gjøre videre og igjen, eller vil du gjort det eventuelt annerledes, eller er det? Sikkert litt annerledes, men ikke noe stor grad. Jeg synes det prosjektet fungerte bra, og så tenker jeg at når jeg var inne og så i går kveld på det som ble presentert her nå, og det er et utrolig godt verktøy for lærere. Og jeg tenker at det er i ulike epoker, ulike temaer, og den måten å jobbe på, i hvert fall jeg er veldig, veldig glad i, da, og føler at det gir en veldig god og viktig læring for elevene. Så jeg tenker at det kommer jeg til å benytte meg mye av, absolutt. Mm. Ser du også tverrfaglige muligheter? Nå sa du at du var lærer i historie. Ja. Du var ikke norsk også. Nei. Men ser du tverrfaglige muligheter som du vil eventuelt bringe inn lærer fra andre fag? Ja, jeg ser absolutt mulighetene. Og det er jo på en måte en sånn... Nå har jeg jobbet som lærer i 4 år, og noe som jeg liksom, og jeg har vært innenfor historie, men jeg ser jo på å snakke med norsklærere, og det er jo utrolig mange muligheter der til å ha tverrfaglig arbeid. Mm. Og at det på en måte finnes utviklet prosjekter, eller oppgaver og prosjekter som dette her, gjør det jo lettere, da. Fordi det er jo, ikke sant, det er jo den vanskelige greia med timeplaner og få det på en måte, til å sy det sammen, at man er akkurat samme sted. Det er mange utfordringer ved tverrfaglighet, men det at det på en måte finnes gode opplegg, tror jeg kan gjøre det ganske mye lettere, da, og få det muliggjort. Mm. Ja, det er noe å spille ball med, og noe å spare med. Ja, det er på en måte noe, det ligger noe der, så trenger du ikke på en måte ut, for det er jo ikke sant, det er en travel hverdag. Men da, hvis det finnes god opplegg fra før, så kan nok det være ganske mye lettere å få til, da. Og det er jo absolutt noe som jeg tenker har noe for seg, uten tvil. Mm. Ja, ikke sant? Så kan man justere og tilpasse seg som det er nødvendig. Da går vi til Jonas Bakken fra ILS, da, som jobber med norsk didaktikk på universitetsnivå. Du sitter også i læreplanutvalget, rett meg hvis jeg sier feil, for den nye læreplanen som skal være aktiv fra høsten 2020. Og da lurer jeg på om du først kunne si litt om eventuelt arbeidet med fagfornyelsen, og også hva du tenker om koblingen mellom norsk og historie da, i fagfornyelsen. Ja, jeg sitter da, som du sier, i læreplangruppa for norsk. Jeg satt også i en såkalt kjerneelementgruppa, altså de som definerte hva som skal være kjernen i norskfaget. Og blant de, vi pekte ut av 6 kjerneelementer for
for hele norskfaget, og to av de handler om ulike typer tekstarbeid. Den ene kalte vi for kritisk tilnærming til tekst, og den andre kalte vi for tekst i kontekst. Og det setter veldig sånn sterkt fokus på at elever skal jobbe grundig og i dypet med tekster. Og i den kritisk tilnærming til tekst så ligger det som tre former for kritisk tilnærming. Det ligger for det første vurdering av faglig kilders troverdighet, altså når man skal oppgi en faglig kilde i en oppgave, og så hvordan vurderer du troverdigheten i den. Og det har vi laget en progresjon som går helt fra småskoletrinn og frem til videregående. Den andre handler om vurdering av teksters påvirkningskraft, der da retorikken blir et sånn viktig begrepsapparat. Og for det tredje etisk refleksjon rundt kommunikasjon, spesielt da i digitale medier. Og da vender vi også liksom den kritiske tilnærmingen tilbake på eleven selv, da. At de skal kunne vurdere og reflektere over hvordan de presenterer seg selv, hvordan de omtaler andre i digitale medier. Så der ligger det en ulike former for kritisk tekstarbeid. Den andre, som jo matcher veldig bra i dette her, det andre kjernelementet, tekst i kontekst, som handler om at i særlig kanskje litteraturarbeidet, at man skal jobbe grundig med enkelttekster og gjerne lange tekster, romaner, skuespill, i kontekst. Og da er det da skrevet inn i kjernelementet at den konteksten skal både være den historiske konteksten som verket kommer fra, men også elevens egen samtid. At de kan vurdere liksom hvilken betydning hadde den teksten da den kom, hvorfor fungerte den som de gjorde, hvorfor ble den lest og tolket sånn, og hva forteller den oss i dag. Og da så jeg jo det, Bjørnsons hanske svisja forbi på skjermen i sted, og da vil jo dette ressursen her veldig, veldig bra utgangspunkt da, for å forstå hvorfor fungerte den teksten som den gjorde da, og hva er det ved den tematikken som du nevnte jo, ikke sant, den tidens MeToo-debatt. Så da er det jo opplagt mulighet for samarbeid mellom norsk og historie med det materialet der, da, at man kan lese en tekst fra den tiden der, for eksempel da, en Hanske av Bjørnson eller en Amalie Skram-roman. Og så har man da et bredt sett av kontekstbeskrivelse i det kildematerialet, for å kunne forstå altså, hvorfor var den teksten som den var, hvorfor fungerte den sånn, og hva er det som har skjedd med oss i dag som gjør at vi leser den annerledes. Så det synes jeg ser strålende ut. Ja, det er jo kjempespennende. Og Karsten, du sitter jo da i læreplangruppa for historiefaget. Hvordan arbeidet, eller hvordan har arbeidet vært, og hvordan er det? Ja, jeg sitter for læreplangruppa for videregående, så jeg har ikke noe med grunnskolen å gjøre, bare så det jeg har sagt. Jeg satt også i kjernelementgruppa, så jeg har vært med i hele den prosessen. Det som har vært viktig for oss når vi skulle fornye denne planen, er jo på en måte å legge vekt på det utforskende ved historie. Altså at historie er også noe vi gjør i en praktisk sammenheng, altså vi konstruerer noe. Så derfor har et av kjerneelementene våre vært utforskende historie og kildebevissthet. Og hvor vi ønsker å legge vekt på den sammenhengen med det at vi stiller spørsmål og bruker kilder til å gi svar på det. Så den, på den ene siden, veldig aktive kildetilnærmingen til historiefaget, hvor elevene må jobbe og konstruere historie på egen hånd. Da må de ha opparbeidet en kildekritisk bevissthet. Men så er det også sånn med historie da, at vi i overordnet del så har vi, det står det i at vi skal gi elevene kjennskap til kulturarven. Så vi har også den biten med oss, og det gjør at historiefaget både skal ha en litt sånn oversiktstilnærming, men også en dypere forståelse av hva er egentlig historiefaget. Det har vi forsøkt å løse ved å se at det er noen store sentrale spørsmål som vi på en måte organiserer det vi kaller det historieinnholdet rundt. Spørsmål av typen hvordan mennesker har skaffet seg mat og livsutkomme arbeid, hvordan vi har organisert oss i samfunn,
og hvordan vi forholder, altså har skapt krig og levd med fred og ja, sånne type spørsmål. De er jo kjempesvære da, men ja. Så her er det liksom den dobbeltheten. Den siste tingen jeg ønsker å legge vekt på er at hvis vi kobler det til dybdelæring, så har vi ment at dybdelæring i historie, det vil først og fremst dreie seg om å utvikle en forståelse av hvordan tenker vi historisk. Altså, historiebevissthet er et av kjernelementene våre, men også hvordan bruker vi historie rundt oss. Så da, det å tenke historie, oppfatte historie som en kunnskapsform, og som noe vi konstruerer, har på en måte vært de sentrale elementene i arbeidet vårt. Flott. Og Kristoffer Egeberg, dere, så vidt jeg vet, så jobber dere med å lage et kildekritisk opplegg for skolen. Så jeg lurer litt på hva vil det handle om, og hva tenker dere at faktisk at noe kan bidra med direkte inn i skolen, utover det du alltid har vist, da? Ja, nettopp. Ja. Nei, altså, vi har jo siden oppstarten fått ekstremt mange henvendelser. Altså, vi er jo en redaksjon, ikke sant? Så vi er jo stort sett journalister, researcher, vi har en bibliotekar. Altså, dette er jo et altså, faktasjekk som fag og sjanger er jo ikke noe som utelukkende journalister kan drive på med. Det, vi mener jo at dette er noe alle som er opptatt av kildekritikk kan gjøre, og det er jo nesten litt sånn type forskning, og det er en hybrid mellom det som er veldig dagsaktuelt og den redaksjonelle og journalistiske formidlingsvirksomheten, som også lærere er veldig gode på. Og denne forsker, research, kildekritiske tilnærming, altså metodikken, veldig metodisk tilnærming. Og det vi merket etter at vi startet var jo at vi fikk stadig flere henvendelser fra skoler, fra lærere, fra biblioteker, fra andre også virksomheter, så samfunnsviterne var veldig tidlig ute og lurte på, kan dere lage kurs for oss i litt i den tilnærming vi har, og etter hvert så begynte jo dette å ta en del ressurser, for vi synes jo det er kjempespennende, og i vår virksomhet, altså i vårt formål, så har vi helt fra starten har lagt opp til at vi ønsker å være et slags laboratorie for kildekritikk og kritisk medieforståelse, men den gang tenkte vi kanskje mest for journalistmiljøet, men når vi fikk så mange henvendelser, tenkte vi, ok, dette er det tydeligvis en stor interesse for, og da knyttet opp med fagfornyelsen, med dette med medborgerskap og demokrati og forståelse for samfunnet, så tenkte vi at kanskje vi kan tilby noe som er større, og se om det kan være interessant. Så vi jobber nå med et opplegg som vi har kalt Kildekritikkens dag, egentlig, for dette gjøres, har det vært flere initiativer i utlandet. I Danmark så hadde vi noe som jeg hadde hørt i Sannhetens tjeneste, som dansk radio hadde i fjor og i forfjor, for nesten 30 000 ungdomsskoleelever, hvor de arrangerte rett og slett en dag med kildekritikk, hvor elevene på en måte møtte media på en måte, og møtte dagens mediebilder, og fikk prøvd seg litt i de dilemmaene som oppstår i møte mellom virkelighet, journalistikk og kildekritikk, ikke sant? Med dagsaktuelle hendelser eller ting du finner på Facebook og nett og det vi driver på med da. Men da med et pedagogisk utgangspunkt, et perspektiv på hvordan dette kan gripe inn i læringen. Og det er det jeg synes er fint med den sjangeren vi rendyrker også. For hvis, jeg vet jo, det er flere lærere her som jeg vet bruker våre faktasjekker, litt som dette opplegget her, som er så innmari flott også. Fordi sjangeren faktasjekk handler først og fremst om hvordan du finner, kommer frem til svaret. Altså det er en metoderapport, en kritisk tilnærming til en påstand. Og hva gjør vi for å finne ut om den påstanden stemmer? Så det viktigste elementet er jo nettopp den fremgangsmåten, den kildekritiske fremgangsmåten til å komme frem til svaret. Svaret er ikke det viktigste. Og du kan være uenig i svaret, men du skal aldri være i tvil om hvordan man fant svaret. Og det er der du kan ettergå og nærmest bli din egen kildekritiker, eller din egen journalist, eller din egen researcher på en måte, som jeg viste på den siste videoen. Og kunne bygge et opplegg rundt dette, og skape en entusiasme for, og vi har tenkt ungdomsskolen i utgangspunktet, dette, bare dette med å forstå forskjell på en mening og en fakta påstand, det å forstå hvordan
statistikk blir til, ikke sant? Hvordan forskning blir til, som dere sier, hvordan historien blir til. Det synes vi kjempespennende, og det derfor vi veldig glad for også har møtt Ellen-Katrine og snakket om disse tingene, og nå med FIX, og kunne spille på lag, fordi det vi ikke i dag jo pedagogi. Og den kunnskapen der, og den, at vi kan lage et sånt opplegg sammen, hadde vært helt... Og vi må jo på en måte ha de beste både på pedagogikk og formidling til å kunne få et sånt opplegg til å fungere. Da. Men vi synes jo dette kjempespennende, for vi ser jo at det en voldsom etterspørsel. Og det jo midt inne i det faget vi ønsker... Altså, ambisjonen jo å kunne gi dette gratis til alle, ikke sant? I et sånt samarbeid som faktisk allerede hvor det nå 6 store medieaktører som har gått sammen, og kanskje kan man utvide en sånn type samarbeid til å gå enda større, med tanke på en slags kildekritisk tilnærming til hele samfunnet. Ja, hadde du en replikk til det, Ellen? Ja, jeg sitter og tenker på det at her det viktig å trekke gode krefter sammen, og jeg håper at dere blir inspirert når det gjelder fagfornyelsen, som jo har fått en del kritikk, men se hvilke muligheter som ligger der da, til å jobbe litt nytt mot dette med kildebevissthet. Og det som slo meg med en gang vi kom i kontakt med faktisk ennå, det var jo også det at jeg har forstått tenkt på det før, fordi jeg har også vært journalist, det jo at historiefaget jo så mye mer større enn seg selv, nettopp på grunn av metoden. Så dere som historielærer og norsklærer for den saks skyld, må jo også tenke det at det jo ikke fordi, altså elever skal ikke vite hvordan blir historie til fordi de skal bli historikere, men fordi de skal lese nyheter, og fordi de skal google og orientere seg i en digital virkelighet. Og da, hvis dere ser på fagene på den måten, og signaliserer det til elevene, så tror jeg dere får mange flere elever med dere også. For det mange som synes at norsk kan være litt døll, og historie veldig langt tilbake, og har ingenting med mitt liv å gjøre. Men ikke sant? Hvis med fokus da på disse tingene, så tror jeg det mye, mye lettere å få den med. Det var en ting, bare hvis spør disse elevene også, da, for det en ting jeg liker, jeg da, men det, ikke sant? Og det det jeg sa innledningsvis også, at det jo blitt en kløft mellom voksne, ungdommer og barn, ikke sant, i forhold til at medievanene helt forskjellige, og manglende forståelse blant oss voksne og lærere i skolen og oss journalister på det, blitt et kjempeproblem, tror jeg. Altså, veldig få av oss rendyrker YouTube på den måten som sannsynligvis dere gjør, og sånne ting. Men det jeg synes fascinerende med dette historieprosjektet, da, jo også hvor nedstrippet det. Altså det liksom ikke masse ting som beveger seg, og det der liksom, vi må nå barna på barnas premisser, det liksom ikke korte snapper, men det faktisk det ganske mye tekst, men bygget på en enkel måte, veldig lett å navigere. Jeg vet ikke hvordan dere opplevde det, å jobbe med liksom selve det materialet da. Alt lå jo til rette, så sånn sett var det jo enkelt. Ja. Mye enklere, eller... enklere enn å måtte hente informasjon selv, da. For da det som oftest at du går til SNL, da. Mm. Så kanskje du finner en artikkel, men der lå bare alt til rette, og det lå mange forskjellige syn. Det det som kanskje vanskeligste å finne på egenhånd, de ulike synene på en ting. Mm. Og de, i hvert fall de skillene som går på det individuelle nivået, det synes jeg det finner jeg ikke på egen hånd, sånn sett. Ja, jeg synes jo dette med å utvikle innhold utrolig spennende og viktig, og så brukes det kanskje ofte i samfunnet som skjer helt veldig mye liksom penger på innpakningen, da, ikke sant? Og liksom fancy nettsteder og kjappe ting og lyd og alt mulig, men jeg tenker dette er veldig enkelt å jobbe med, og du trenger ikke... du trenger ikke så, liksom et multimedia for å få dette å fungere, og barn og voksne trenger ikke 3D-bilder hjemme for å få det til å fungere. Jeg tenker det liksom å tenke terskelen til å drive kildekritikk i eget liv, og vise at det ikke noe magisk. Du trenger ikke å ha kjempe-IT-kompetanse for å bruke de verktøyene som allerede tilgjengelige for å sjekke, liksom, kan jeg tro på dette? Dette en god kilde?
Og det tenker jeg veldig spennende å rendyrke enda mer da. Det klart. Men hvordan konkurrere da med YouTube-bloggene? Har dere noen innspill til det dere har hørt redde fe I ordet videre? Hva kan vi gjøre uten å på en måte... det skal fortsatt være fag. Mm. Det jo... Det å konkurrere med YouTube-bloggene litt vanskelig, for det jo to helt forskjellige ting, og de på YouTube så det veldig presentert som regel på en veldig fin måte, og lett å forstå, og det på en veldig, sagt på en veldig oversiktlig måte. Men de går som regel ikke så I dybden, for de, på en måte, de klarer ikke, de skal engasjere på kort på tid, da, så det å være litt mer, gå litt mer I dybden kanskje, og være litt mer, ja, sikre litt mot, mer mot det, kanskje en måte å, I stedet for å konkurrere direkte mot YouTube, så kan man på en måte utfylle YouTube mer. Da. Da kan det være godt å få lov å endelig fordype seg, eller at det noe annet. Det skal ikke være det samme vi plutselig prøver å lage I skolefagene heller. Ja. Karsten? Ja, jeg vil bare si at jeg veldig glad for at dere nå har kommet med dette. Og jeg har sett litt på det, og jeg veldig glad for det du viste I sted, med, hvor dere har laget opplegg hvor dere har motstridende kilder. For jeg tror det, der ligger potensialet virkelig til å utvikle kildebevisstheten. Du må ta stilling, du må gå kildene nærmere etter I sømmene. Hva kan vi stole på? Hva kan vi ikke stole på? For fra min egen praksis, hvor jeg I skolen jeg brukte kilder, så ble det ofte sånne single kilder. Som jo ikke har det potensialet virkelig til å trene den kildekritiske forståelsen. Så jeg veldig glad for at de kildepakkene på en måte kommer her nå. Men så jo utfordringen selvfølgelig den at verden kommer ikke I kildepakker. Så utfordringen blir jo I neste omgang da hvordan overføre den på en måte tilrettelagte tilnærmingen til på en måte det praktiske livet I etterkant. Når man da støter på YouTube og andre kilder. Altså, hvordan går vi fram for selv å finne disse kildene? Og hvordan forholder vi oss til den prosessen? Men det må vi kanskje se en sånn lang progresjonslinje her, da. Så dette en veldig viktig, viktig start, tror jeg. En kjempefin start. Ja, Jonas, hadde du en replikk? Ja, jeg bare tenkte på det. Du bare synes alle bør høre på dette innspillet her. Man skal ikke bare etterligne YouTube I skolen. Nei. For det altså, store... funnet I den siste studiebarometeret fra NOKUT var jo at studenter opplever seg selv som ikke studieforberedt når de kommer fra videregående og blant annet kritisk tenking og evne til å lese lang tekst konsentrert så hvis vi for å liksom få inn faginnholdet imiterer YouTube eller Facebook eller hvis vi snutifiserer faget så blir så, ja, men, da mister man jo den treningen og det jo noe som, liksom, grunnig arbeid med kilder, altså det jo tidkrevende. Så det jo, jeg typer det derfor folk ikke gidder å være kildekritiske, det slitsomt. Det tar lang tid. Ja, det tar kjempelang tid. Det fort og gærlig. Men, så det også noe vi da har satset veldig på I fagfornyelsen I norsk da. Det lese, lese mye, lese lange tekster. Altså trene utholdenhet I lesing. For det åpenbart noe som begynner å svikte. Som da også studentene selv erfarer når de kommer ut etter videregående, at de har ikke blitt trent det, og de klarer ikke å lese pensumlitteraturen på universitet- og høyskolenivå. Så det jo dette her liksom en sånn fin bieffekt da. Altså man både får den kildekritiske bevisstheten, men man trener seg altså faktisk til å liksom lese den liksom trøvre lange lovteksten, eller man må kjempe seg gjennom det litt. Hvis det mye YouTube på fritiden, så trenger man jo desto mer annen stimulans på skolen. Kanskje da, ja. Ja. Bare kort replikk også, for ja, det kan være kjedelig, men det jo der vi også prøver med den sjangeren vår å vise at det kan være spennende. Det å være en detektiv, ikke sant? Det å finne svaret, det å vise sånn som den siste videoen med omvendt billedsøk på Google trenda den dagen vi la ut den videoen, ikke sant? For det veldig mange tenkte, å, kan jeg gjøre det? Og så begynner man, så går man på familiealbumet, og så finner man mye rart, men jeg ligner tydeligvis på Prince Harry, men det spennende, ikke sant? At disse verktøyene og alt det man gjør kult. Og man lærer seg liksom disse små tingene som man kan ha på tabben på Chrome eller noe sånt, og extension og sånt til å sjekke en ekstra gang. Ikke fordi jeg så interessert I det, men det litt spennende å gjøre det. Ja, ikke sant? Kjempe. Og så har de så stor digital kompetanse også, så det Ellen, det var deg. Ja.
Jeg bare hekte meg litt på det du sa, Karsten, om troverdig eller ikke troverdig, altså at det tar lang tid. Dette tar lang tid, og det er jo det som er bekymringen til skolen. Det er jo alt man skal stappe inn, og hvor blir da oversikten? Men jeg tenker at vi må på en måte... Altså, dette ordet kildebevissthet, hva er det? Det er jo noe mer enn kildekritikk, og veldig mange elever forstår jo kildekritikk som er dette sant eller er det ikke sant? Men vi må ha høyere ambisjoner enn det, og da, det som ligger i det begrepet kildebevissthet er jo hvordan bruke kilden, hva kan den brukes til, og hva kan den ikke brukes til. Og jeg tror på det at hvis man trener på det, så vil det være overførbart i en annen sammenheng. Hvis vi tenker på Trumps tweets for eksempel, altså de er usanne, men hva kan vi bruke dem til for å forstå denne presidenten, ikke sant? Eller for å forstå, eller for å tegne et bilde av han, ikke sant? Og hvis vi får de unge til å være med på det i metoden, altså i jobbingen, da har jeg også tro på at de kan lese lengre tekster og være detektiver når de skjønner at dette er formålet. Det er det vi skal drive med, og så glemmer de litt at de må lese så lenge. Så sånn sett er det kanskje takknemlig at presidenten twitterer, det er noe å bruke på den måten, ja, kanskje? Og derfor er det så viktig at elementet med konstruksjon, da, altså at dette, vi bruker disse kildene for å konstruere en fortelling, gi et bilde av en fortidig situasjon, er så vesentlig å få fram. Fordi altså, britene har jobbet mye med, altså britisk skole har jobbet mye med kilder, ikke sant? Og men det de støtte på som problem der var at det ble veldig sånne mekaniske øvelser i er dette en primærkilde, er det førstehånds, annenhånds, og da er det en didaktiker som sa at elevene, altså de døde. Death by sources A to F. Ja, fordi det ble den mekaniske, kildekritiske jobbinga som aldri ledet videre til at hva kan vi bruke den til da? Så det er jo en viktig oppgave der. Og derfor trenger man så mange kilder, så jeg tenker kombinasjonen av faktisk.no og norgeshistorie.no også ganske spennende å bringe sammen da, Ellen. Ja, bare kort, altså vi har holdt oss bevisst unna det primærkildebegrep og førstehånd og andrehånds og så videre, og spiller litt på lag egentlig med den felles forståelsen av kilder. Altså elever tenker på artikler, det er også kilder, alt er kilder, og de skal skrive kildeliste, ikke sant? Og det er jo sant, det er jo også kilder, så det å jobbe med, altså mekanisk på den måten, det er ikke det vi ønsker, tvert imot. Det å få en opplevelse, få kunnskap og bli glad i å lese kilder, det fordi det er, gir noe da, i seg selv, det har vært et viktig poeng. Og Ellen, skal gjerne høre litt, for dere har hatt besøk av en klasse eller skole, og da testet dere et opplegg. Er det noe av det som du har lyst til å legge til nå, som du ikke har fått sagt? Hvordan fungerte det? Ja, det hadde jeg nesten glemt. Ja, vi hadde besøk av Nannestad videregående, og vi hadde en halvtime til rådighet, og bestillingen var egentlig at vi skulle holde en forelesning, men da ga vi dem, vi delte dem inn i grupper, og så ga vi dem noen kilder om motstandsbevegelsen i Norge. Det var lærere motstand, og så var det Ingrid Bjerkås sin motstand under 2. verdenskrig. Og i en halvtime så tenkte vi, hva rekker vi på denne halvtimen? Og det var helt forbausende hva de forsto. Altså, vi guidet dem, og Ane satt og observerte, og de forsto altså, til slutt hvordan en fortelling blir til. Altså, dette er jo fortid, men alle avisartikler og er jo også fortellinger om en fortid, selv om det var i går. Det tok altså en halvtime for dem å få både liksom litt innsikt i motstandsbevegelsen, som de syntes var veldig spennende, overraskende og nytt og sånn. Og de klarte liksom dette tekniske da, med å se på opphav og hvem har skrevet dette og hvorfor og sånn. Og så skjønte de altså til slutt at det er jo sånn fortellinger blir til på grunnlag av noen kilder, og så tolker man det og skriver det, altså lager en fremstilling, for de fikk også da
lest en artikel. På den halvtimen så hadde de da lært masse om motstandsbevegelsen i Norge og om blitt litt mer kildebevisst. Dette. Ja, så flott. Og da lurer jeg også på spørsmål til dere alle. Finnes den kompetansen som trengs, og også de betingelsene man trenger for å bedrive kildebevissthet og tverrfaglighet i klasserommet? Og nå er vi jo så heldige at vi har mange ulike aktører med, så både elever og lærere og dere som driver med læreplan og norsk didaktikk på, eller didaktikk på universitetsnivå og som jobber i samfunnet og med, ja. Så jeg lurer på, har dere noen innspill eller umiddelbare tanker om utfordringer og muligheter, begge deler? Særlig lærer Andreas også, da. Hvordan får du noen tanker om at ja, dette vil jeg gjerne, men dette er vanskelig, eller er det noe annet? Ja, altså, det er, ikke sant, det er jo, det, jeg vil jo si absolutt at det er mulig, da. Og det er jo akkurat den, ikke sant, det som blir sagt her av Ellen, som jeg tenker er veldig viktig med at de får en opplevelsen av at det er sånn historie blir til. Det tenker jeg er liksom et veldig sånn, viktig mål å ha, da. Og det føler jeg at et sånt opplegg vil kunne gjøre. Og ja, det er mulig, og så er det, ikke sant, det er, men det er sånn som alle lærere klager på, det er, ikke sant, det er et liten tid, det er et firetimersfag, men det, ikke sant, det er, man må bare tenke litt annerledes på det. Det er ikke alt som må gjennomgås, det må på en måte legges opp annerledes, og det er en annen tanke rundt det. Så jeg er jo sånn sett veldig, jeg liker godt den nye læreplanen, da, ikke sant, jeg tenker at det er den tanken som ligger bak, at den forståelsen, og det er på en måte det man skal, at man ja, ikke bare blir liksom lært en sånn passiv historie, at det bare finnes, men at man, at det er en aktiv læring i det, da. Så ja, det er absolutt mulig. Og så er det en fag i VG2, som jeg også underviser, er jo en større utfordring da, med to timers fag og så videre. Så vil jeg bare kommentere dette med, ikke sant, med litt sånn lengre tekster og sånn, som er, ikke sant, den der konsentrasjonen til å lese, som jeg, ikke sant, opplever også. Og jeg har to klasser i VG2, og vi jobber altså med et, det var det glemte jeg å si, stemme vi, om vikingtid, som også er et sånt opplegg som ligger inne her med en reisebeskrivelse fra en sånn arabisk diplomat som observerer noen sånne vikingbegravelsesritualer. Det er en ganske lang tekst, men den, og den første gruppen så hadde jeg ikke, eller da leste jeg det liksom på nett og så videre, fungerte litt, da blir man fort forstyrret, da, ikke sant, men det er ikke noe veien for at man kan, når det er litt lengre tekster, man må fokusere litt mer, at man printer det ut, så gjør jeg det med andre, og da var det liksom bedre å få det litt den roen, da, for da er det liksom det digitale støyet som også er litt av problemet, tenker jeg, da, ikke det at det på en måte, og så kan man jo tenke seg at man bør jo lære seg å lese lengre tekster også, selv om man har alt dette andre. Men det er noe med at man kan gjøre grep, da, som på en måte som kan være med på ut, eller ja, gjøre det lettere for elevene å få fokus. Og da den teksten, eller den skilden, var jo såpass interessant og brutal og forskrekkende, og det er noe som elevene bare, ikke sant, da alle satt og leste til slutt og var helt forskrekket. Så det er også en god skilde på den måten, da. Og jeg har hatt muntlige prøver nå nylig, og alle omtrent som kommer inn på den, det er sånn de husker. Ikke sant? Så det, ja. Jeg har lyst til å lese. Du må sende. Ja, du må lese. Brutale begravelsesritualer eller noe, tror jeg den heter. Det ligger der inne. Og dere elevene, har dere noen bestillinger til noen av disse, for eksempel, eller noen ønsker, eller kommentarer, eller så er det, benytt sjansen gjerne. Ja, men det er bare viktig å få noe som kan gi, eller engasjere folk, innimellom da, å vise kanskje en video fra faktisk.no, med bare se hva en kilde kan bety da, og om du da ser litt feil da, hva det har å si. Men også bare ha det innlemmende, fordi min opplevelse av førstehåndsberetning og alle de, er jo at det blir så, ja, veldig sånn, tørt eller mekanisk, da. Men ta det heller i praksis og ha diskusjon rundt det. For min opplevelse at det er mye bedre at da for eksempel at forskjellige personer leser litt forskjellige kilder, og så heller diskuterer og få et innblikk på den måten, da. Og gjennom diskusjoner blir man også litt mer engasjert i det. Får flere meninger, får flere friksjon. Ja.
Ja. Vad sa du? Ja. Så ja, och dessa nya tvärfagliga teman också tänker jag öppna för uppmärksamhet om hur man i enda större grad jobbar tvärfagligt, hjälper oss att vara mer kreativa till att tänka hur vi kan jobba tvärfagligt med medborgerskap, demokrati, bärkraftig utveckling och livsmestring och folkhälsa. Nå nærmer vi oss slutten, men jeg vil gjerne gi deg anledning til å stille spørsmål også da, når vi har alle disse flotte i panelet. Så er det noen spørsmål fra alle dere som har kommet i dag? Så er det mulig å komme med dem nå? Eller kommentarer også da, om dere ikke har spørsmål, så er det lov å komme med kommentarer også. Nei? Ja, er det noe mer av dere i panel da? Kanskje noen... Ja, der kom det. Enda mer tilrettelagt for norske elever. Ja, helt enig. Ja, BBC er absolutt, som jeg sa, dette, det jo en del initiativ i rundt omkring i utlandet som vi, for vi har jo lyst til å sy sammen det beste, og i stedet for å gjøre alle de feilene alle har gjort, prøve å liksom bygge og lene oss til fagmiljøene, og der jo vi i dette faktasjekkmiljøet i et ganske spennende nettverk, hvor BBC blant annet har jo dette iReporter, det sikkert det du tenker på, hvor de har laget et fantastisk kult spill egentlig, ikke sant, som er interaktivt, som barn og for så vidt voksne kan veldig godt da ta, hvor de er liksom in the newsroom og må ta kjappe avgjørelser basert på kilder. Og det er veldig kult, og det er klart, her kommer vi igjen med teknologi, ikke sant, det krever litt utvikling og sånt, men det er kjempegøy, og jeg tenker vi har så mange sånne miljøer, man prøver jo, vi gjør spillteknologi til en sånn norsk greie, ikke sant, du har på Lillehammer og sånne ting. Hvis man kunne liksom ført sammen ulike fagmiljøer, også innen teknologi og utvikling og spill og sånne ting, til å bygge sånne opplegg, akkurat som BBC har gjort, og som du har også tilsvarende noen opplegg i både i Sør-Amerika og i Nederland og Belgia, som kjempespennende, som vi veldig fristet til å se, liksom, fader, kan vi få til noe sånt på norsk? For det jo nettopp det, å ha det i norsk språk, og ikke minst, og det jo det jeg tror faktisk kan ta inn i et sånt opplegg, jo aktualiteten. Altså at vi kan lage dagsaktuelle, eller ukesaktuelle, eller månedsaktuelle case basert på den virkeligheten folk har opplevd i dag, sånn som nå denne uken, og så bare se på den nyhetsdøgnet vi hadde i går, som kunne da vært diskutert og vært en case i klasserommet på mandag, ikke sant? Fordi man allerede har koblet redaksjonen sammen med det pedagogiske og kunne lage opplegg basert på det nye spillet som akkurat nå. Det var litt det var nok et litt annet opplegg som jeg testet i det var et undervisningsopplegg for ungdomsskolen men vi fant det var litt vanskelig å finne faktisk de der kildene eller de syntes det var vanskelig å finne de kunne jo bare gått rett inn på Facebook og sett hvilken som helst sak egentlig, men det var noen websider som var gitt sånn, men det der med de kildene som du ga opp der, oppga der, at det var sånn lett å finne igjen og kjenne igjen, så trekke parallellene til de sakene som de selv deler. Da. Ja, det kjempespennende. Det er kjempespennende. Ja, nei, men det er det jeg håper med det fagmiljøet, at vi kan få innspill på hva dere opplever funker i klasserommet også. Mest mulig sånn at man kan skreddersy ting som man vet funker og ikke som vi tror kan funke, for det veldig ofte så gjør du ikke det. Takk, da får jeg beskjed meg, eller da det på tide å avslutte her, så tusen takk til alle dere som kom og lykke til med arbeidet i klasserommet, håper at dette har vært nyttig og fint, og tusen takk til alle i panelet og alle som har presentert, og da har vi en liten oppmerksomhet til dere. Jeg skal gå våren i møte med en TV-kopter fra Norges historie. Takk.